Hei, dette er Mikkel Thommessen i Kjernemagasinet. Jeg snakker med Caroline Rosmo, gjør jeg ikke det? Jo, hei, hyggelig. Hei, hei. Jeg får ønske deg først og fremst godt nyttår. Håper det blir et fint seilår for deg. Ja, tusen takk. Godt nyttår. Takk skal du ha. Og at du når din mål. Ja. Og hva er målet for 2020? 2020, det blir en spennende sesong. Det er jo OL dette året, i august. Og derfor så er det ganske mye trøkk på regattene frem til da. Ja. Så nå, det første, nå er, første målet nå er VM i Australia, som er siste uken i februar. Så jeg drar allerede ned dit nå på mandag. Så det blir 7 uker til sammen med trening og litt treningsregatter og sånn som forberedelser da. Trener du da sammen med Line Flemhøst, som er jo din hovedkonkurrent, eller er dere hver for seg og trener mot hverandre? Vi skal trene litt sammen, og litt hver for oss, så det kommer til å variere litt. Lars Lønneken skal være med som trener, hovedsakelig for Line, og når han er nede, så kommer jeg nok til å seile sammen med dem. Men han drar hjem innimellom, og da kommer jeg til å henge meg på noen tyskere og trene med de. Ok, så du etablerte et treningssamarbeid med tyske seilere? Nå for Australia først og fremst har jeg snakket med de at jeg kan være med på å trene med de når jeg ikke har noen andre muligheter med de norske. Men jeg forstår at en av dine hovedutfordringer er jo det finansielle, og det er at Seilforbundet har jo ikke all verdens kapasitet til å støtte eliteseilere, det vet vi jo, men du er altså da falt uten om det programmet som gir støtte til den type regatta. Hvordan løser du det? Ja, nei, så det er jo en av hovedutfordringene, er at det er veldig dyrt å satse. Jeg må jo for eksempel leie båt i hele perioden, og det er høye påmeldingsavgifter og koster mye å leie trener, så det har vært en utfordring. Jeg har ikke fått noe støtte fra forbundet nå i fjor, og kommer heller ikke til å få det i år. Så da faller mye på familien, rett og slett. Ja. Og så har jeg også støtte fra seilforeningen min, Bunnefjorden, som støtter meg. Og så ellers så må jeg prøve å få inn penger på andre måter også. Prøve å få noen private sponsorer, noe som dessverre ikke er så veldig lett. Og så skal jeg nok opprette noe sånn spleis og sånn for å prøve å få inn litt penger, for at det skal være mulig. Hva koster det denne turen til Australia med leiebåt og opphold og alt? Estimert så kommer det til å koste opp mot 80 000. Bare denne turen her? Ja. Så man kan tenke seg at det en sesong, det er ganske dyrt. Ja. Det er budsjett på omtrent 350 000 for en sesong. Man skal ikke spørre en dame hvor gammel hun er, men jeg gjør det likevel. Jeg vet jo at du er ganske ung, og du har holdt på en god stund, og du har vært kjent i seilmiljøet en stund, men hvor gammel er du egentlig nå? Nå har jeg akkurat fylt 22 for et par dager siden. Og du er medisinstudent, er du det? Ja, jeg har begynt å studere medisin i 2017 og er ferdig med 2,5 år. Jeg studerte først fulltid i 2 år, og så tok jeg permisjon nå våren 2019 for å satse mer på seilingen. Og for å ha tid til å dra på alle disse regattene, som de fleste ligger på våren i semesteret, så det er ikke så mye på sommerferien lenger, sånn som det var i junior. Nei. Jeg har fulgt deg resultatmessig, og ser at du har jo nærmet deg Line en god del denne sesongen, og du har vel slått henne enkelt seraser. Ikke en hel serie, men enkelt seraser, så har du vist at du kan hamle opp med henne. Hvordan ser du på det fremover? Ja, nei, jeg ser jo at jeg har denne sesongen som har vært nå vist at jeg kan være oppe i enkelte regattaer. Og da har det spesielt vært når det har blåst litt mindre. Min svakhet har vært når det har vært sterkere vind, og det er en svakhet som på en måte ble tydelig nå i senior i hvert fall, fordi det er ganske tøft nivå. Men det er noe som jeg nå har jobbet med veldig mye denne høsten, og
satt opp et treningsprogram for å gå opp i vekt og bli sterkere. Noe jeg har klart nå, så jeg satser på at det blir bedre nå i 2020, og da ja, blir det spennende å se. Mm. Hva mener du at bør være matchvekt for en god laserradialsøyler? Det ligger på sånn, si 68-70 kilo. 67-70 kilo, kanskje. Mm. Mm. Det er ganske smalt spekter som er på en måte den ideelle vekten, og så skal du helst ikke ligge for mye over eller under, egentlig, for å hamle opp. Nå spør jeg jo politisk ukorrekt igjen. Hvor mye veier du i forhold til den normalvekten? Nå veier jeg 66 kilo, som da er ja, kanskje akkurat innenfor nå. Jeg prøver å legge på meg litt til nå til slutten av februar. Mm. Men i fjor i sesongen så veier jeg 62, så det er jo litt forskjell. Mm. Mm. Hvordan legger du på det da? Er det ren muskelvekt som øker, eller spiser du mer, eller hva gjør du? Ja, det blir jo litt av begge deler. Det var jo ja, selvfølgelig å prøve å gå i kalorioverskudd hele tiden. Mm. Trene veldig mye styrke og ja, tung styrke for å bygge muskler. Mm. Men hele tiden være i overskudd da, og så er det ikke sånn at det er farlig hvis jeg legger på meg litt fett også. Det er jo å prøve å omdanne det til muskler etter hvert også. Mm. Men seiling er jo mange ting, ikke bare muskler og kraft, men det er jo også dette med å seile taktisk og strategisk riktig. Hvordan føler du at du ligger an der? Der føler jeg at jeg ligger ganske bra an. Jeg har jo mye erfaring opp gjennom årene, seilt mye i mange år. Så ja, føler jeg har en ganske god forståelse for game og for vindforhold og vindskift. Mm. Men det alltid selvfølgelig forbedringspotensialet, og jeg merker det at nå så i 2019 når jeg seilte veldig mange regattaer, at det er mye verdifull erfaring i det, og man lærer ja, nye ting med regatta, og også da nå var det liksom i et nytt felt som har vært enda sterkere, så må man legge om strategi og taktikk litt grann, utifra at man kanskje ikke lenger er den med best fart, eller ikke alltid liksom runder toppmerket topp 10 da, så blir det litt nye taktiske utfordringer der. Mm. Du seiler jo i Bunnefjorden seilforening, og der er det jo et bra jobbemiljø. Og i tillegg ja. Så husker jeg fra min egen tid som aktiv at Bunnefjorden var veldig vanskelig å seile på, for det var mye vindkantringer og sånn. Så det er et fint sted å lære seg å seile under vanskelige forhold. Mm. Stemmer det, i hvert fall hvis det er nordavind da, her i Oslofjorden, så blir det jo fort mye skift og mye trykkforskjeller. Ja. Og så ellers så er det jo med søndagvind har vi liksom lært solgangspris og litt mer sånn oscillerende vindforhold, så vi har litt av hvert. Ja. Men generelt så er det jo utfordring at det ofte er lite vind og ganske lite bølger da, så greit å komme seg bort og seile andre steder også, om man finner andre forhold. Du har 22 år, det er jo ikke all verdens alder det når det gjelder, kan du si, et karriereperspektiv innenfor seiling, og hvis du nå ikke skulle klare å tatt ut i Tokyo, fortsetter du videre da med tanke på Paris i 2024, eller? Ja, det er det som er planen. Trives veldig godt med å seile, og synes det er veldig morsomt, og føler ikke at jeg er ferdig med det hele tatt. Så ja, fremover så ser jeg for meg å satse også da frem til Paris, og også ha delmål på veien. Så det kommer jo VM igjen om 2 år, sånn ISAF-VM, og så er det mye regattaer på veien. Mm. Seilforbundet har jo satt i gang, eller skal sette i gang i løpet av 2020 et prosjekt nettopp mot Paris 24. Mm. Fordi de erkjenner at man må tenke langt fremover i en olympisk kampanje, og at det er ikke sikkert at det er det første ordet man hevder seg best i, så det blir vel kanskje lagt litt mer ressurser til rette for de som satser langsiktig fremover? Ja, jeg håper det, og jeg tenker også sånn at for meg å satse nå mot Tokyo, det er også en del av en større satsning mot Paris, fordi også en satsning mot Paris, den har på en måte begynt allerede den nå. 4 år er ikke mye i det store bildet, så det er på en måte å begynne så tidlig som mulig når man har mulighet og lyst, og begynne å satse hardt og
og seile mye, det tror jeg viktig. Og ja, jeg håper at NSF kommer mer på banen der og kan støtte meg mer fremover, fordi det skal jo også ja, være mulig å satse økonomisk og sånn. Det er jo ganske vanskelig nå, har vært vanskelig i år med økonomien og logistikk og planlegge alt selv. Så det, ja, det er også blir veldig viktig for meg de neste 4 årene, hva som kommer ut av det. Mm. Men det er godt å vite i hvert fall at ditt videre engasjement, det står og faller ikke med hvorvidt du kommer til Tokyo eller ikke. Nei, det ser jeg bare på som en, ja, et mål på veien egentlig. Og det hadde vært utrolig gøy selvfølgelig å komme dit nå. Men ja, jeg har konkurrenter, og det er dessverre bare én plass, så det blir tøft. Mm. Vil du si at det burde vært et tettere samarbeid mellom deg og Line Flemme, selv om dere da er konkurrenter mot OL, at dere burde prøve å gjøre hverandre gode og trene, se sånn som 49er FX-jentene gjør, som trener med de beste seilerne i verden, som Brasil og New Zealand. Det er ikke snakk om ikke å slå hverandre, men det er snakk om å prøve å bli enda bedre i forhold til konkurrentene rundt. Er det noe slikt du snakker med Line om, eller er det ikke... Ja, har det ikke det? Ja. Nei, altså jeg og Line også er jo veldig positive til samarbeid og ser verdien i på en måte å være et lag. Det vi har jo vist i andre idretter i Norge, og for eksempel alpint da, som har veldig høyt fokus på å være et lag med ja, de som er fra samme land, at det kan være veldig positivt for alle på laget, og ja, at man kan heve hverandre og pushe hverandre og sammen bli bedre, fordi til slutt så har man mange flere konkurrenter enn ja, bare for eksempel meg mot Line da, så det er jo de fleste regattaer, så er vi begge på regattaene, og det er veldig mange andre konkurrenter, så det tror jeg liksom bare er positivt hvis begge fra samme land kan bli bedre sammen da, og så får det heller liksom, ja, den beste ta OL-plassen til slutt. Nå ser jeg på og da er det positivt hvis begge, ja. hvis begge er blitt veldig gode, så er jo det bare positivt, for da kan den som reiser være maks forberedt og ja, gjøre det bra der. Det er jo ikke så mange hemmeligheter med seiling egentlig. Nei. Hvertfall ikke med en laser som er så like og som er så streng jente på klassen. Ja, nei, det er ikke noe mye, det er ikke så mye mysterier, ikke med sånn utstyr og sånn. Det er jo erfaring og trening. Nå ser jeg på den World Sailing Ranking, så er det linje nummer 15 og du nummer 56, og så er det et hav ned til nesten norske seilerne. Er det noen andre som du trener med, og som du har utbedt av å trene med i Norge ved siden av Line? Hittil så har jeg trent mye med gutter, ja. Fordi det har kommet gutter som er litt yngre, da, som seiler, fortsatt seiler laserradial før de går over til standard, som har vært veldig gode, for eksempel da Uffe Thomasgaard og Kristoffer Sørli og flere fra Bunnefjorden som jeg har trent med her hjemme, som har hatt et veldig bra nivå. Nå har de fleste, mange av de jeg pleide å trene med, gått over til standard. Men da kommer det alltid opp nye. Og ja, nå siste året har også kommet opp 2 jenter fra Stavanger. Guro Gjesdal og Hanne Kattefjorden, så de har også begynt å seile mer i laserradial nå, så da er det også mulig treningspartner fremover. Mm. Mm. Ja, hun hamner slo deg vel i NM, gjorde du ikke det? Ja, hun gjorde det. Mm. Det var NM her, ja, i Bunnefjorden. Mm. Yes. Men det som også skjer er at du reiser til Australia altså allerede på mandag, er det så? Ja, om også, 5 dager. Mm. Og så blir du borte i en måneds tid? 7 uker. Mm. I 7 uker, ja. Hvordan klarer du å takle et sånn treningsopphold med regatta over så lang tid, bort hjemmefra? Jeg tror det kommer til å gå fint. Det året som har vært har reist jeg også mye og var borte i ja, 4 uker, og så 3 dager hjemme, og så 3 uker til. Så jeg er litt vant til det, og jeg tror det kommer til å gå bra. Det er bare å finne seg til rette og komme inn i gode rutiner der nede. Mm. Men nå er du borte i så lang tid, og du har ikke noe fast treneropplegg der du må dele... I beste fall så må du dele treneren med Line, men
Mesteparten av tiden så er du kanskje helt på egen hånd. Ja, litt på egen hånd der, men ja. Som jeg har det nære backup med de tyske, så jeg kommer ikke til å måtte seile rundt helt alene i hvert fall. Du sa at din svakeste side var kanskje at du var ikke helt patent når du blåste mye, og du var for lett og for svak, men hva er din sterke side? Min sterke side tror jeg er ja, taktikk og det å seile i store felt. For meg er det litt sånn, jo større feltet er, jo bedre. Ganske flink til å plassere meg i et stort felt på kryss og finne åpninger og muligheter også hvis man for eksempel har en dårlig start og sånne ting. Så klatre oppover. Hvis du leder et mesterskap før medaljefinalen, hvordan vil du takle det, tror du? Det har skjedd før. I 2016 da ledet jeg U19-VM i 5 dager, og den siste dagen før siste race så ja, skulle det avgjøres, så da tjuvstartet jeg. Så det taklet jeg ikke på beste måten, som gjorde da at jeg falt ned til andreplass. Så jeg håper at psyken min er litt sterkere nå, 4 år senere. Ja, det skulle man jo kanskje tro, ja. Det skal bli veldig spennende å følge deg i 2020. Det er Seilforbundets 50-årsjubileum i år, og det blir sikkert mye oppmerksomhet rettet mot seiling. Men jeg har lyst til å spørre deg et spørsmål. Det har også igjen med økonomi å gjøre, og det snakkes så mye om i disse dager. Når du ser på frafallet for eksempel i langrennssporten og annen sport fordi at kostnadsnivået er så høyt. Hvordan tenker du man skal kunne løse det? Altså, barn som seiler i optimistjolle har jo foreldrene rundt seg og blir jo ganske godt tatt vare på. Og så skal du begynne å seile en internasjonal klasse og mye reising og de kommer da i den situasjonen som du er i egentlig. Hvor de faller i et tomrom, hvor de ikke får noe støtte, annet enn dersom foreldre er villige til og er i stand til å kunne gi dem det. Og det gjør det jo vanskelig. Det øker jo, det høyner jo terskelen veldig mye. Og det blir vanskelig for dem som ikke har mulighet for å få hjelp hjemmefra til å kunne hevde seg videre. Hvordan kan man kunne løse det, tror du? Ja, nei, det syns jeg er veldig leit at det er sånn. Og det er akkurat sånn som du sier. Det er utrolig mange som faller av i det der overgangen fra for eksempel videregående, og du blir 18 og du er litt mer ja, on your own, da. Og så er du på en måte ikke best i senior ennå. Og da er det liksom et hull der hvor man ikke blir fanget opp. Som jeg er i nå, egentlig. Så det vil jeg tro egentlig på en måte må bli forbundets oppgave å fange opp de litt mer, sånn at det ikke blir så mye frafall. Det er jo på klubbnivå er vanskelig, fordi man seiler mye i klubben når man er yngre, og det er mange som fortsatt er med i miljøet og mange som seiler, men etter hvert så blir det tynnere og tynnere jo eldre man blir. Og det å liksom seile 2 ganger i uka i klubben, det holder ikke lenger. Så man må ut og trene mer, og da tror jeg det hvis ja, det må på en måte bli litt mer organisert, slik at man kan slå seg sammen med alle andre i landet som ønsker det samme, og dele på kostnader og ja, få ansatt en trener for eksempel, og prøve å samarbeide så godt som mulig. Og det ser jo ut som NFF har tenkt på det nå og planlegger det fremover, men ja, det er nok det som må til, tror jeg. En ting er utstyr som selvfølgelig er kostbart, men så er det jo tid og reise som koster mye. Det er blitt en oppfatning i Norge om at optimistholdsseiler er nødt til å reise til Barcelona på treningsleir og seile ute hele vinteren. Er det nødvendig, mener du? Til en viss grad, ja. Det er jo dessverre sånn at vi her har litt dårlig klima til seiling. Så å på en måte komme seg ut og seile litt på vinteren, det er nok viktig, i hvert fall etter et visst nivå, da.
Men samtidig så er det jo mange som har klart seg også med å på en måte være med på så mye som mulig i Norge når det er mulig, og være veldig ivrig da, og så heller kanskje drive med andre idretter på vinteren. For eksempel langrenn er det mange som driver med, og sånne ting som kan bygge opp den fysiske formen, som også er viktig i seiling senere, etter optimistholden. Så det tror jeg også kan være veldig verdifullt. Så det er kanskje ikke helt nødvendig, men absolutt selvfølgelig en fordel da, å ha vært ute og i hvert fall testa litt seile i store felt og få erfaring. Altså, Mathias Berthe og Alexander Franks Penty, de er jo et eksempel på at de går på ski om vinteren og seiler om sommeren, og de gjør det ja. Nok, de. Ja. Ja, det er vanskelig å bedømme. Jeg har de siste 2 årene før 2019 så studerte jeg jo og var veldig opptatt på vinteren egentlig, så jeg seilte ikke så mye da heller og fokuserte mest på sommeren og det å seile hjemme når det var mulig og så dra på alle regattene i sommerferien. Og det fungerte greit. Jeg på en måte følte ikke at jeg ble noe dårligere, men skjønte at det var liksom det var litt lite da, når man kommer på et visst nivå, så er det mange trener veldig mye, og man merker det litt, hvis man ikke seiler nok. Men i Norge kan du i hvert fall seile fra mars til oktober, uten ja. Særlig problem. Og, men da er det spørsmålet om å samle nok båter, altså at man burde ha sterkere regionale grupper, og at det kanskje man kunne spare en del penger ved å ikke reise rundt og seile norgescuper over det hele landet, at man burde si at kanskje en eller to norgescuper, men ellers at man bygger opp det regionale miljøet litt? Ja, ja nei, det tenker jeg at det hadde vært lurt. Så man kunne hatt flere samlinger i Norge, hvor man samler på en måte flere klubber. Ja, jeg tenker på alltid å samle flere klubber i Oslofjordområdet for eksempel, eller flere ja. Klubber på Bergen, Vestlandet. Mm. At man ikke burde reise så langt, det er jo en kostnad knyttet til det også. Ja, nei, absolutt, det er det. Så det blir jo ja, fort sånn at det er liksom 2 treninger i uka, og så er det liksom 3 NCR på våren. Så hvis det stopper der, så blir det litt lite. Så hvis man kan få til noe trening i området der man er, med flere grupper og samarbeide og ha helgetreninger og sånn, så er det kjempeverdifullt. Og jeg tror det er mange som har starta med det allerede. I hvert fall på Vestlandet, tror jeg, at de har ganske bra ja, en del treninger og sånn. Det er nok viktig. Sånn som jeg ser det, så er det en kjempeutfordring, ikke bare for seiling, men for idretten generelt. Nivået har blitt så høyt i all form for idrett, at skal man henge med, så må man begynne tidligere, og da er det alt for mange som faller fra, fordi at den økonomiske evnen er ikke til stede, og det offentlige er ikke sånn til å stille opp, og dermed så ja. Faller man i et hull. Ja, jeg tror det er den største utfordringen, jeg tror det. Men med det som avslutning, så ønsker jeg deg i hvert fall lykke til i det året som kommer, og at du får et fint trenings- og regattaopphold i Australia. Ja, tusen takk. Og så kommer du tilbake om du er nærmet deg Line. Ja, det blir spennende. Fint, takk for samtalen. Ja, tusen takk for praten. Ja, ha det bra. Hei, ha det bra.